Hva er K-Stud? K-Stud er et offentlig godkjent studieforbund som består av ca. 70 kristne trossamfunn og organisasjoner som medlemmer. Og det har ikke vært så lenge, vi sier studietilbudet har vært lenge, men det har ikke vært en organisasjon tidligere. Ja, det stemmer. K-Stud er en fusjon av Norsk Kristelig Studieråd som ble stiftet i 1952, og Frikirkelig Studieforbund som ble stiftet i 1972, så her er det en lang tradisjon. Hvor mange er dere? Av medlemsorganisasjoner er det ca. 70. I staben er vi 4 fast ansatte. Og jobben din, det er stort sett å, skal vi si, både sørge for alt det administrative og få tak i penger, og det blir jo litt penger ut av dette her også. Ja, det gjør det. Vi formidles ca. 10 millioner kroner til studieaktivitet i medlemsorganisasjonene våre. Vi har jo en utfordring i forhold til å profilere oss overfor myndighetene, fordi vi har opplevd kutt i statsbudsjettet gjennom flere år, samtidig som at våre medlemmer har en stor vekst i aktivitet. Så vi jobber interessepolitisk aktivt for å få opp tilskuddsordningen. Så det betyr at myndighetene forstår ikke muligheten og lage vanskeligheter? Nei, jeg vil ikke si det. De forstår muligheten, men det er ikke alltid de prioriterer vårt felt like høyt som vi hadde ønsket det selv. Ja, du er jo veldig beskjeden. Soria Moria er vi på akkurat nå. Og de har jo la jo noen dokumenter for regjeringen, den rødgrønne regjeringen. Nå er de ferdige riktig nok, men... De er ferdige. Og vi har gitt aktive og konkrete innspill til den nye regjeringen, der vi presiserer hvor viktig det er å støtte den frivilligheten gjennom den opplæringen som skjer i frivillige organisasjoner. Nettopp fordi den opplæringen som drives, den er med på å vitalisere, videreutvikle, videreføre det arbeidet som de frivillige gjør. Og vi ser på det som en veldig viktig faktor i forhold til å styrke og videreføre det arbeidet. Så derfor så profilerer vi oss så best vi kan og presiserer hvor viktig dette er for våre medlemmer. Da. Er det en stor interesse? Ja, det er det, men vi har et stort potensiale. Det er ikke alle som er klar over mulighetene. Ikke alltid de som arrangerer kurs og ulike opplæringstiltak er bevisst på at dette faktisk er organisert opplæring som har rett til statsstøtte. Kom litt tilbake til deg, Ingvar, litt om tilbudet. Hva slags studietilbud snakker vi om? Det er jo et stort spekter, og det største er jo kor, altså sang og musikk er jo en stor bruker av oss. Ellers så er det jo, tradisjonelt så var det jo bibelgruppa. Men, bibelgruppa? Er ikke det noen sånn private greier liksom? det er jo blitt veldig mye gruppevirksomhet i en del menigheter nå. Altså det er jo på en måte organisasjonsbygging av en menighet. Starte med en gruppe og cellegruppe, life-gruppe. Altså man har jo fått så mange forskjellige navn. Og vi ser flere av disse, kall det litt nye menigheter, eller som tenker strategisk på den måten, de er flinke til å bruke oss, og det er jo antall timer som de registrerer til studieaktivitet som gir støtte, og dermed så blir det jo også mange timer når man bryter ned en menighet i grupper. Altså, en gruppe, har man 10 grupper, så blir det jo 10 ganger så mye støtte. Bruker dere? Hva er det de bruker dere til? Ja, for det første så må du ha en godkjent studieplan, og da er det enten at vi allerede har laget noen standardstudieplaner som de kan gå inn og bruke, eller om de lager sine egne planer. Og da har vi klare skjemaer, eller de kan gå inn på nettet og fylle ut et visst antall punkter og sende dette inn til en godkjenning. Så jeg tror de fleste som først prøver seg, de opplever at dette er ikke noe enorm sånn porta eller høydestativ de skal hoppe over. Det er relativt greit. Men det betyr at vi plutselig blir bevisst på hvordan de bruker bønnemøter og bibeltimer da? Nå er jeg ikke sikker at bønnemøter er det man kan få mest støtte for, men samtidig så gjelder det liksom å bruke litt pedagogiske termer og tenke, altså et bønnemøte kan jo også være en, altså man kan jo lære noe i bønn også, men et tradisjonelt bønnemøte tror jeg faller utenfor våre støtteordninger. Men det gjelder liksom å tenke pedagogisk og være litt bevisste og som sagt bruke formularer som viser at de tenker pedagogisk. Og samtidig ser vi også at en del gir klare tilbakemeldinger at dette
kvalitetssikrer arbeidet, for da er de nødt til å tenke gjennom hva skal vi gjøre, og de setter det ned på et papir og sånn, og får kanskje en annen struktur enn det de ellers ville hatt. Hvem er støtteberettiget? Det er alle som har minimum 8 timer på en, av en, som er godkjent plan. Det vi sier at det bør være 5 stykker i gruppa, men det er nok at én fullfører, 75%. Men altså kort fortalt så er det 14, over 14 år, 8 timer og 5 deltakere. Her blir det sikkert mange detaljer som gjør at folk ikke klarer å huske det sånn etter en sending som dette her, men da er det vel mulig å ta kontakt? Ja, så vi har jo en hjemmeside, kstud.no, og så vi får jo daglig mailer og telefoner, og, så det er jo en viktig del av virksomheten vår å drive informasjon. Og vi prøver da stadig å være ute, og vi er jo glad for å få denne anledningen også til å presentere oss. Ellers så driver vi litt annonser, prøver å delta på stevner, møter, hvor vi blir invitert. Vi er kanskje på en stabsmøte et sted og møter medarbeiderne i en organisasjon. Er det noen kirkesamfunn som er spesielt flinke til å benytte seg av dette? I medlemsmassen vår så har vi medlemmer som spenner ganske vidt i forhold til både trosretning og type aktivitet. Vi har Den norske kirke, katolske kirke, baptister, Frelsesarmeen, pinsebevegelsen og en rekke andre, så vi har egentlig hele bredden av kristeligheten med i vår medlemsmasse. Mange misjonsorganisasjoner og ungdomsorganisasjoner som for eksempel KRIK, kristen idrettskontakt, som medlem hos oss.